Omtrent halvparten av oss vil støte på psykiske utfordringer en eller flere ganger i løpet av livet. Det er vel ikke sånn at bonden er spesielt utsatt? Tja. Men tenk bare på dette. Der resten av arbeidslivet er strukturert slik, er bonden både direktør, ansvarlig for økonomi, HMS, produksjon, personal og så videre. Du bor og jobber på samme sted? Ja, du skjønner greia. En av bondens største styrker er selvstendigheten. Men det kan også være den største utfordringen. Ulike små og store faktorer kan resultere i søvnløse netter og uro. Enten det er usikkerhet knyttet til gårdsoverdragelse, økonomi eller været. Samtidig blir gårdbrukerne færre og større, som gjør at man får færre kolleger. En av fem nye bønder sier at de er ensomme i hverdagen. Det er utrolig viktig å ta seg selv og sin psykiske helse på alvor. Her er fem enkle råd som vi håper kan være til hjelp i din hverdag. 1. Ta et morgenmøte med deg selv. Jobb med å strukturere hverdagen. En god og tydelig plan hjelper deg med å prioritere riktig, og kan bidra til at den samlede arbeidsmengden ikke virker uhåndterlig. 2. Play det sosiale nettverket ditt, også når du ikke trenger det. Sosialt fellesskap og samvær med andre er verdifullt for den psykiske helsa vår. Bruk arenene som finnes for å treffe kolleger eller andre i næringa, eller inviter hjem på en kaffekopp. 3. Prioriter deg selv. Få nok søvn og spis sunt og regelmessig. Bondeyrket er spesielt. I deler av året kan det være fullt kjør fra morgen til kveld. Det kan virke banalt, men dersom våre grunnleggende behov ikke dekkes, blir det vanskeligere å gjøre en god jobb, samt å takle de ulike utfordringer som hverdagen måtte bringe. 4. Ta pauser. Det er lov å holde hviledagen hellig. Vi er ikke maskiner, selv om det noen gang kan virke sånn. Vi forstår at det er vanskelig å ta helt fri. Men selv korte pauser i løpet av dagen kan bidra til at arbeidskvaliteten blir bedre. 5. Skaff deg kunnskap. Det er lov å spørre om råd og tips. Opplevelsen av faglig oppdatering og utvikling er viktig i alle yrker. Og det viser seg å være spesielt viktig for den psykiske helsen til unge bønder. Ulike fellesarenaer kan definitivt utgjøre en forskjell i bondehverdagen. Erfaringene, bekymringene og gledene kan være ulike, men det hjelper å dele dem. Det vi får bevisstgjort, kan vi gjøre noe med. Det vi ikke får bevisstgjort, gjør alltid noe med oss. På godtbondevett.no kan du lese mer om psykisk helse i landbruket, og se filmer med fagfolk og bønder som deler sine erfaringer. Det handler om å gjøre en forskjell for seg selv og for andre, og dele av det gode bondevettet med hverandre.